Hvis vi hører på dyrevernerne og lar dem avvikle pelsdyrnæringen, så vil gris, kylling og kalkunproduksjon være neste ut. Det sier statsråd og nestleder I Senterpartiet Ola Borten Moe, som I dag advarer mot å la dyrevernerne få gjennomslag for det de kaller uansvarlig dyrehold. Ja, hvis du gir dem lillefingeren, så tar de hele hånda, Borten Moe, sier du til VG. Hva mener du med det? Ja, det har jo alltid vært sånn I menneskets historie, I hvert fall de siste 4-5-6 tusen årene, at vi har holdt husdyr. Det har vært helt nødvendig for vår overlevelse, og det jo fremdeles en helt avgjørende del, ikke bare vår økonomi, men også av vårt verdisett, vårt tankesett og måten vi lever på. Så har det gjennom de siste 2-3 årene vært sånn at pelsdyrhold har havnet stadig høyere opp på den politiske dagsordenen, og stadig flere har tatt ordet for at det bør avvikles. Vel, da det mitt resonemang som følger, og det at altså, pelsdyrhold, det vanlig husdyrdrift av domestiserte dyr. Vi bruker dem til klær, hvilket etter mitt skjønn ikke prinsipielt annerledes enn å spise dem. Vi skal behandle dyr med respekt. Det uhyre viktig at dyr har det bra I Norge, og at vi som jobber med dem til daglig, sørger for at så skjer. Men så det sånn at når alt kommer til alt, så det likevel dyr, og det likevel helt legitimt og naturlig at det en del av måten vi lever på og vår økonomi, vårt levesett. Og det betyr at hvis man skulle legge ned en form for dyrehold fordi at man ikke liker det, så tror ikke jeg det stopper der. Da går man videre på nye produksjoner og andre måter å holde dyr på. Vi har med Siri Martinsen, leder I NOA for dyrs rettigheter her. Borten Moe, redd for at du har slagpannen klar da, for hvordan det skal avvikle, kan virke som all kjøttproduksjon her I landet. Har du det? Det jeg reagerer mest på med Borten Moes utspill jo at han fremstiller det som noe negativt, at folk flest bryr seg mer om dyr. Det sant at debatten har blitt stadig mer på agendaen om hvordan vi behandler dyr I vårt samfunn, og stadig flere bryr seg, ikke bare om pelsdyr, men selvfølgelig også om alle andre dyr som blir utnyttet av mennesker. Det en positiv utvikling. Å definere det som noe negativt blir som å si at det negativt at vi mer miljøvennlige, negativt at vi bryr oss mer om hverandre. Det positivt å bry seg mer om dyr. Og jeg vil gjerne komme inn på dette med respekt og det å ha det bra. For det, der hørtes det jo liksom ut som vi var litt enige man skal ha respekt for dyr, og dyr skal ha det bra. Men det som jeg finner veldig problematisk med Senterpartiet at de ikke tar hensyn til faglige råd heller. Nå det slik at til og med veterinærforeningen I Norge tilrår å avvikle pelsnæringen nettopp fordi at dyrene ikke har det bra. Og da det ikke respekt for hverken dyr eller respekt for faglige råd å kjøre på og si at jo, men fordi vi har den utnyttingen så skal vi fortsette å ha den. Et annet aspekt ved dette at vår egen dyrevelferdslov faktisk vektlegger formålet med en utnytting. Hvis utnyttingen defineres som unødig, ja, da skal dyrenes interesser telle mer. Og nå det slik at et flertall I Norge synes det unødig å holde dyr I små nettingbur bare på grunn av produksjon av pelsdyr. Du skal få lov til å svare på disse tingene snart. Det riktig Men, at vi Martinsen, avvikler. Svare på mitt spørsmål. Har Borten Moe et poeng når han redd for at du også vil gå etter kyllingproduksjonen, for eksempel, hvis du først får pelsdyrnæringen? Ja, men jeg synes det en absurd påstand, fordi det ikke sånn at vi først gjør det ene og så gjør det andre. NOA for dyrs rettigheter jobber for alle dyrs rettigheter hele tiden, og alle som bryr seg om dyr har selvfølgelig flere øyne åpne på en gang. Altså man klarer å se at det også problemer I kyllingindustrien og pelsindustrien og kjeldyrholdet og så videre. Man klarer faktisk å se dette I sammenheng, og dette en positiv utvikling, at vi blir mer kunnskapsrike om hva dyr faktisk trenger, og også mer bevisst på hvordan vi oppfører oss mot andre skapninger. Borten Moe, du skal få svare på det. Ja, jeg synes det veldig interessant å legge merke til hvordan man bruker begrep, og her brukes jo da begrepet systematisk, altså at man utnytter dyr. Og norsk husdyrhold, måten vi lever på, det jo en symbiose mellom dyr og menneske, der måten som vi holder husdyr på jo en helt avgjørende måte for hvordan vi lever på, hvordan vi skaffer oss mat, hvordan vi forvalter skaperverket. Og det mener jeg vi skal gjøre med den største respekt. Og så det sånn at fordi at jeg mener det, så kan man si at man får utnytting av dyr. Nei, snarere tvert imot. Jeg vil mene at på helt sånn verdimessig grunnlag, så det grunnlag for å si at normalt, vettugt, sunt husdyrhold, det en del av måten vi lever på, og sånn skal det fortsette å være fremover. Og så er det felles interesse å sørge for at dyreholdet innenfor de rammene
så godt som mulig, at vi passer på dyrene våre så godt som mulig, at kvaliteten så god som mulig, men ikke kalle utnytting. Men... Borten Moe sier I dag at debatten også kan være for mye styrt av følelser. Vi diskuterer blant annet fjerkre og annen kjøttproduksjon her. Senterpartiet nestleder Ola Borten Moe advarer I dag mot å la dyrevernerne få avvikle pelsdyrnæringen, for da vil annen produksjon være neste ut. Noe Siri Martinsen I NOA for dyrs rettigheter, som fortsatt også med oss akkurat har sagt, at en absurd påstand. Borten Moe, før Prince her så handlet det litt om å ta godt vare på dyrene. Vi har jo alle sett skrekkelige bilder fra minkfarmer, også fra pelsdyrnæringen som sådan. Og passe på de dyrene, det dere enige at det veldig viktig. Men det noe ganske annet enn å mene at ingen skal spise egg eller koteletter lenger. Altså, hvordan kan du frykte at det vil få lignende konsekvenser for all kjøttproduksjon? Ja, det jo fordi at man trekker konklusjonen ut fra noen enkelt tilfelle at man skal avvikle hele næring, et helt dyrehold, et helt prinsipp, I stedet for å ta tak I problemene og gjøre det bedre. Og det jo også sånn med respekt om at det finnes mange kjæledyr som har det fælt. Både hunder og katter, men det jo ingen som går inn for at man skal forby folk å holde hunder og katter av den grunn, og det jo det man her hevder. Og så har jeg lyst til å si at, for å ta et annet perspektiv, altså profesjonelt dyrehold I dag, det handler jo om å holde dyrene frisk. Det folk, som selv inkludert, som jobber hver eneste dag for at de dyrene du har ansvaret for skal ha det så bra som mulig. Det handler både om personlig integritet, selvsagt, men så handler det jo også om økonomisk verdiskaping, fordi at det kun sunne dyr som kan produsere mat, pels, melk av god kvalitet. Og det vet alle som driver på med husdyrhold, og derfor så blir det dobbelt sårende og et slags dobbelt angrep når man sier det at man ikke nærmest prinsipiell grunnlag, ikke skikket til å holde dyr. Nå må vi være litt faglig etterrettelig her, fordi at dette dreier seg ikke om enkelttilfeller og enkeltbønder, sånn som du prøver å fremstille det. Det dreier seg om at med kunnskap om dyrs behov, så det ikke mulig å oppfylle dyrevelferdslovens krav hvis man skal holde rev og mink I trange nettingbur. Det har veterinærforeningen sagt, det har vitenskapskomiteen I EU sagt, altså dette kjent vitenskapelig kunnskap, at rev og mink lider hvis de holdes I trange nettingbur slik pelsfarming drives. Og så det også faglig uetterettelig å kalle norsk husdyrhold for øvrig sunt. For eksempel når det gjelder kyllingproduksjon, så vet vi alle at de dyrene avles så sterkt at de kan ikke leve mer enn 4 uker, for da de vokser så fort at da blir fysiologien og beinstrukturen deres lidende, og de blir rett og slett syke av sin egen vekst. Dette ikke et sunt dyrehold. Dette dyrehold som må diskuteres, som må opp på agendaen, som folk faktisk burde få vite mer om, og ta mer etisk stilling til. Og derfor så det sunt og riktig og bra å ha en økt fokus på dyrevelferd, og Borten Mo virker som han faktisk synes at det negativt. Han virker som han ønsker å legge lokk på den debatten og ønsker frie tøyler for næringsfokus. Hvorfor tror du dette utspillet kommer fra Borten Mo I dag? Ja, han jo en kyllingprodusent selv, og jeg tolker det som at han redd for mer økt fokus på sin næring, og på andre næringer hvor dyr faktisk lider overlast per I dag, og hvor det sterk faglig kritikk fra veterinærfaglige miljøer mot måten man behandler dyrene på. Har du egen interesse, Borten Mo? Ja, men ikke på det viset som det her blir fremstilt. Jeg inviterte jo senest I helga VG inn I mitt eget fjøs for å ta bilder av, for å se hvordan dette var. Jeg ønsker offentlighet rundt det jeg driver på med, og rundt det norsk landbruk driver på med, for jeg mener at det en god historie, og det styrker norsk landbruks identitet, og det styrker legitimiteten til matproduksjon I Norge. Men det jo på den etiske grunnplanken at dyrehold en del av det vi menneskene driver på med. Mens det delvis så her hevdes at det det altså ikke, altså at det ren utnytting av dyr det snakkes om. Så jeg lyst til å si at det vi gjør I Norge jo av svært høy standard. Og når du sier at dyrene ikke kan leve, altså kyllingene ikke kan leve mer enn 4 uker, så grunnen til at de lever I 4 uker, det jo for at markedet etterspør kylling av den størrelsen. Det ikke det korrekt, ingenting det veksten et problem ingen, for dem. Jeg driver jo med det. Det jo ingenting I veien. Det ingenting kunnskap. I veien for at disse fuglene kan leve I 1 uke til, 2 uker til, 3 uker til. På den måten det drives I dag, så det ting I veien for det, og det bare å lese Mattilsynets rapport, så får man det bekreftet. Det mot bedre vitende. Og hva gjelder pelsdyr? Norge produserer pels av svært høy kvalitet. Vi har de strengeste reguleringene I verden. Det ingen som gjør dette bedre enn oss. Og hvis du hadde vært inn I en minkhall, det ikke sikkert du hadde vært,
Så det ro. Det har jeg, og jeg kan gjerne få lov til å ordne sysaker, og det husdyrhold som dette dette du enig I, Martinsen, det forstår vi. Borten, jeg må bare spørre deg, prøver du å ta fokus vekk fra den tunge debatten om pelsdyrnæringen med dette her, og flytte fokus på noe annet? Nei, på ikke noe vis, altså snarere tvert imot, så prøver jeg å ta diskusjonen om pelsdyrhold, om husdyrhold på et etisk, moralsk og verdimessig grunnlag, og der det bare å registrere at jeg mener at dette en del av det forvaltningsansvaret vi som mennesker har av skapeverket, mens andre snakker om at dette utnytting av uskyldige dyr. Og dyrevelferdsloven legger vekt på at dersom en utnytting av dyr for et unødig formål, dyr skal ikke lide I utrengsmål, dersom det for et formål, vent nå litt, nå må jeg få lov til å snakke, for nå har du snakket lenge. Dersom folk flest anser dette formålet for unødig, så skal faktisk dyrenes interesser telle mer. Det der vi med hensyn til pelsnæringen per I dag. Folk flest, inkludert dine velgere, synes faktisk at det ikke akseptabelt at dyr sitter innesperret I trange bur og tas livet av for pelsens skyld. Det et luksusprodukt som folk ikke ønsker at dyr skal lide for. Og da må man faktisk ta hensyn til velgerne, ta hensyn til opinionen, og ikke minst ta hensyn til veterinærfaglig råd og gjøre dette. Jeg vil også gjerne... Det må bli siste ord I denne debatten, dessverre. Tusen takk til deg, Siri Martinsen, leder I NOA for dyrs rettigheter, og Senterpartiets leder Ola Borten Moe, passenger på Radio Norge.